Ja, da var det klart for fredagen og ukas lokale helter. Jeg kan dessverre love dere at det ikke blir noe nytt. Ja, velkommen til lokale helter igjen. Det blir torsdag og du ser på RTV. Det blir det første skikkelige lokale helter på det nye året. Forrige torsdag så var det bare lokale helter. Vi hadde en konsert, Me and the JoJo's. Denne gangen, som lovt, så har jeg gjester i studio. Det dreier seg om en spennende band fra Stavanger. Men først, se hva som har kommet. Det pene band-LP-en. Det er vel en gledelig overraskelse til de fleste av dere. Det er de som har vært nede og hentet et par singler som erstatning. Kom og vis oss de singlene, så skal dere få med dere en LP og. Dere andre, kom og hent dem nå. På slutten av programmet her, så vil det bli vist en liste med de som har vunnet det pene band-LP-en, og resten av de som har fått plater hos oss og enda ikke har kommet og hent dem. Kom igjen. Ellers, borte fra det pene band, en ingenting-CD jeg gjerne ville vise fram. LP-en vis, den ble jo revet vekk når de kom seg ut med en CD. 5 nye låter utenom LP-en. Det kan være interessant for dere som ikke har fått sjanse til å ta LP-en. Kjøp den. Så var det dagens gjester. Som dere vil se, så har nok jeg klippet håret mitt imellom jeg hadde de i studio og nå. Men her er de altså. Just Before Dawn. Vi har Just Before Dawn i studio i dag. Og vi skal vel snakke litt om denne CD-en deres. Er det bare platene som selger den? Det er bare platene, ja. Det av platebutikker. Sementen, pub selger den også. Ja. Og broren min og søsteren min og søsteren hans og venner og kjente. Kanskje vi kan få lov til å selge den for dere også? Det er det, glemmer han. Ja, men jeg tror vi skal gjøre det. Men Just Before Dawn. Vi måtte jo klare oss å grave litt før vi fant frem til dere også, faktisk. Vil dere ikke bli spredt annet enn av slektinger og et svært selektivt utvalg plateforretninger? Det er jo litt eksklusivt når det er vanskelig å få tak i, liksom. Ikke det at det er så økonomisk riktig, men... Nei, det er... Grunnen, altså... Det er ikke så lett å komme seg frem rundt omkring og bli solgt og valgt. Man har ikke plateselsker som backer seg opp og sånne ting, så liksom må jo ha... Hvis vi får hjelp fra de, eller for sånne ting, så hadde det vært veldig greit. Men sånn som vi nå er, vi er spredt for alle vinner, sånn personer, når jeg lever i utlandet og skal prøve å være med i et band her hjemme i Stavanger, og det er ikke så greit, og det er ikke så greit alltid det, men det... Ja, det kan sikkert bli vanskelig. Ja, nei, vi øver en gang i år, og det er de gangene vi er i studio, eller har konsert eller et eller annet sånt, så det... Pleier å være andre påskedag. Ja. Har dere hatt mange konserter? Nei, ja, en med de siste tre årene. Det var på Folken. Ja. Det var en litt, sånn, litt større prosjekt med eget lys og hele opplegget, så det var... Er det lenge siden? 3 år siden. Ja, jeg har gått glipp av den saken der dessverre. Det. Ja. Det var veldig greit med leid inn. Vi fikk et veldig bra anlegg fra Kristiansand opp, og i mangel på anlegg her, tror jeg. De hadde ikke anlegg, de hadde leid ut anlegg, de andre, så... Her i Stavanger, men så hadde vi en del dyktige musikere, og det var fullt hus og stormen i jubel, det var veldig greit. Men det tok en stund før CD-en kom ut etter den tid, etter 3 år. Ja, egentlig så skulle det bare være en single. Vi tok opp 2 sanger i påsken, så i fjor så skulle det være, eller ja, i fjor, så skulle det være single. Og så fant vi ut at det var mye gøyere å lage EP, for da fikk vi med flere sanger, så... Så slapp man være så nøye med hva sanger vi tok, men når det ble mange så oppe i det, liksom. Ja, det var det dårlig. Kvantitet og kvalitet, ja. Og så snakket vi med Truls Birkeland, så er han som har vært veldig aktiv når det gjelder å være tekniker for oss. Opp igjennom uansett hva man holdt på med. Og han mente det at det var jo bare tull å gi ut EP når vi kunne gi ut CD. Og siden vi ikke er av de aller vanskeligste å overtale, så tenkte vi, ok, drit i med å gjøre CD. Han fyrte jo opp unna, liksom. Han er jo vant med å jobbe i Oslo, og han kjenner til digital teknologi, han vet hvor bra dette kan bli, og sånt, og utgiftene, det er ikke så mye mer, liksom, enn en EP, sånn. Det er jo en del mer, men det er liksom,
Vi prioriterte de kronene. Det er jo veldig skøy å ha en CD i samling, sant, ved siden av Black Sabbath og så også. Eller om vi snakker om EP-CD, var det 12-tommer dere tenkte å lage da? Vi tenkte på det sånn i utgangspunktet, ja. Og det er vel prisen omtrent lik, er det ikke det? Ja, det er litt billigere. Men altså, det er den dyre produksjonen, for vi har jo en hele bok her som vi trykte opp med tekster og bilder og sånt opplegg, og cover er for seg gjort, og ja, det er en ganske dyr produksjon, men jeg vet ikke, folk reiser til syden to ganger i år, og vi spiller en CD, du kan se på den måten. Og så gjør det oss jo skikkelig lyst til å få barnebarn, når vi kan ha noe sånt å vise deg. Så hjelp å føre slekten videre, liksom. Nei, det er en grei prioritering. Ja. Ja, det er jo veldig gøy å holde på med, liksom. Men det er vanskelig forhold. Ett år å øve, altså en gang i året. Ja, altså påsken pleide å øve, og så pleide å gjort noe i sommeren. Eller omvendt. Ja, det er veldig kosende når jeg traff han tredje mann, som dessverre ikke er med, Kjell Kjetland. Det er jo han som er vokalist i band, og han traff jeg i skogmerk når vi var ute i militæret. Da var han også sang sånn, typ sånn gutta-boys-sanger, og han veldig bra stemme, og vi tok han med hjem, og prøvde han ut i kjelleren hos Tora, og... Gutta-boys-sanger, det er sånn, oh, when the saints go marching. Da liksom tenkte han på det som jeg holdt på med, vi tenkte på stemmen hans opplegg, og etter den tid så har jo... Ja, jeg har vært fire år midt i utlandet, og han har vært i utlandet, og Tora har vært hjemme, og... Så vi sorte kanskje med en kassegitar, og så tatt opp i dusjen og sånne ting for å få romklem og sånne ting, og sendt hjem til Tore, og han har sendt svar med kassett og til oss, altså det er veldig gøy, altså det... Dere synes kanskje det er litt interessant å jobbe på den måten der også, med å sende det, det blir omtrent på post, ikke sant? Vi kunne jo ønske oss å ha hatt et studio som Peter Gabriel har, med nydelig utsikt og utstyr til flere forhold til millioner, men ikke... Nei, det vil jeg ikke. Greit nok. Det er greit nok, men... Nei, det fungerer. Vi klarer å gjøre det vi vil, og da... Det er klart at det var veldig gøy å kunne vært en gjeng som samles i kjelleren og øvd og hatt det gøy, sånn. Men vi får gjort det vi vil på den måten her, og det fungerer bedre enn hvis vi skulle hatt et band som ligger på is, liksom, så lang tid om gangen. Sånn at det... Ja. Det er så veldig greit, sånn som jeg gjør, at vi er tre stykk, så er dette her prosjektet. Så har vært nå noen år, og når vi trenger folk, så leier vi, låner vi inn av lokalmiljøet, det er sånn som vi har med Frode Larsen på trommer og Eivind Nome på bass. Og så har vi to kordamer, en som heter Hilde Grandal, og en som heter Camilla Myrås. Så det er liksom... De er veldig kjekke å stille opp, og denne Truls har jo vært bare glimrende. For de som kjenner Truls, så spilte han jo i Blonde on Blonde, det var jo en. Han er jo Blonde, og jobbet i Vestaudio når han er i Oslo, og han gjør det veldig bra i Oslo. Han kommer tilbake her og vil hjelpe oss å stille opp. Det er utrolig positiv respons vi har fått fra alle som er henne, så spørte om de vil være med på noe. Siden dere snakker om Oslo og utland, er dere et Stavanger-band, ja? Ja, altså utlandet, det er kun sånn for at han skal bli skult, da. Ja, vi lærer på det. Men nei, vi er Reinbakker Stavanger, det. Det er ikke noen ting annet. Eneste grunn til at vi dro til Oslo og mikste ned dette, var at de hadde digitalt utstyr, og Truls var der. Hadde han vært her, så hadde vi gjort det her, liksom. Så, det... Har dere prøvd å komme denne CD-en i Oslo eller i utlandet? Nei, ikke lenger enn til NARP. Nei, det har vært rundt omkring her til radiostasjonene og sånt opplegg, og du sier at vi tok ikke kontakt med dere, men det er jo fordi at dere var vanskelige å finne. For oss ikke har kabel og Sky og sånt opplegg, så er det ikke helt lett. Det er bare å beklage. Ja, men nei, vi har holdt på her veldig privat egentlig, med venner og kjente og litt rundt sånn, og... Gitt ut og uteplasser i byen, og alle plasser i byen som spiller musikk er interessant for oss å gi en CD til, da, så... Jeg har hørt dere på radioen. Ja, det har vært et par ganger, egentlig. Ja, de har... Jeg synes de har vært egentlig ganske flinke å spille, og sånn... Litt sånn jevnt over. NRK, da? Har dere prøvd å komme? NRK, ja, jeg var nettopp nå... Fredag var det et veldig glimrende program fra NRK Rogaland. De hadde... om musikk 91 da, i Rogaland. Og der var de hadde jo med alt som hadde blitt gitt ut av Stavanger-band og Rogaland-band.
alt fra Leif Ove Andenes, ikke det? Da. Og Vestlandsfanden og Home by the Sea og veldig mye. Ja. Og der var vi. Der jobbet vi. Det var kjekt å høre. Ja, det er kjekt. Det er veldig positivt at de tok kontakt med oss også, og fikk med at vi fikk være med på dette. Og så, der har vi vært i Pandoras jukebox. Javel, javel. Jeg mener, det er grensesprengende. Det er grensesprengende. Det er sånn vi fikk høre når vi begynte, vi begynte å komme litt i gang for 5, 6, 7, 8 år siden, så sa søsteren min at det, ja, det var ikke noe å skryte av før vi hadde vært i Pandoras, liksom. Nå har vi vært der, med en av de store. Ja. Skal vi ta en sang? Ja, det var kjekt hvis du ville det. Ja, egentlig så var det du som skulle spørre oss om vi kan ta en, men vi har så lyst til å spille den selv. Vi sitter jo med gitaren på fang og hoppe. Tar det på eget initiativ. Det var Mighty som var det den dere ville gjerne spille. En sang som heter Mighty, altså er en sang om egentlig bare essensen av det å være mørkredd. Når du legger deg i natt og veggene begynner å komme litt nærmere, og du hører folk som visker i bakgrunnen og sånt. Ja, Tore har jo en del spesielle personlige opplevelser da, så kanskje ikke alle andre kan relatere til, men det er noe. Nei, men når du hører lyder, så typisk sånn du forbinder med døde folk og sånt, da passer denne her sangen her. Dette her blir jo TV-studio-versjonen vår, i og med at vi til vanlig har med Kjell Kjetland som synger, så korer veldig mye på denne her og sånt, så... Jeg kan ikke teksten, så jeg må sitte her og... Ja. Vi får ta Kjetland som stemmer. Det er positivt at dere stiller opp. Ok, men da prøver vi oss på Mighty. I'm gonna break down your mighty.
Siden jeg er det eneste publikummet her inne, så får jeg gi dere en liten applaus. Takk. Flotte greier. Men dere spiller ikke så akustiske versjoner til vanlig. Denne her er faktisk like akustisk, men det er veldig mektig kor. Mer sang. Det er så jeg prøvde å kore her nå, det er liksom backup i hvert fall med 200-300 stemmer, pluss vi legger det opp på hverandre bare for å få et mektig stort. Ja, den gjorde seg enormt godt, den gjorde seg enormt godt. Takk. Det er jo et av poengene våre også, så prøver vi å få så mye mulig sang inn som vi kan da, for dette. Vi synes det er veldig, det er det fineste instrumentet vi har, selv om ja, gitarren er veldig fint, men det er veldig anvendelig vi kan bruke det, så på mange forskjellige måter. Så det veldig gøy å jobbe med korarrangementet. Har han samme korbakgrunn som deg, for å si det sånn? Han, hvem? Tore? Nei, ingen altså, har korbakgrunn. Du snakket litt om militære og sin... Ja, ja, det er veldig morsomt faktisk, for meg og Kjetland, vokalisten vår, ja. Vi er veldig glad i å lage musikk, og synge sanger, og i begynnelsen så var det liksom plagsomt med meg, han hele veien sang tostemt, men rundt juletider så var hele klassen med på å synge julesanger og altså forskjellige sanger, og til og med noen av de sangene som vi hadde i den tiden gikk de rundt og nynte på. Det er veldig koselig, altså. Det er gøy, det er kjekt, altså. Det skaper stemning i alle tilfeller i situasjoner. Og, og det jeg lurte på var ditt forhold til sangen, det samme her? Nei, altså, vi begynner jo å bli fundamentalt forskjellige, og med at jeg ikke har noen ting med militær å gjøre helt. Og det er der de har fått koreopplevelsene sine. Men altså, jeg synger veldig mye og spiller kassegitar på fester og strender og sånt, og det synes jeg er veldig gøy. Og da har det jo lett for å bli at du må ta en annen stemme når det kommer folk og presse seg på å synge sånn som de har. Så jeg er liksom nødt til å ta annen stemmer innimellom. Nei, det er veldig gøy å holde på kore og sånt. Vi hadde nettopp en fotosession her i Bjørsteparken, og det var et par som kom opp, og så spurte jeg hva dette var for noe. Liksom, når det står en fotograf og tar bilder, og tre stykker står og viser seg frem, så lurer jeg på om dette er noe seriøst. Og, så sa han at det var band, og de ble litt interessert, og så tenkte vi skulle for å få dem til å de kjøpe CD-en, og så sang vi en sang for dem da, a cappello, bare oss og tre, de var... Jeg ble overrasket til at de kunne finne samme folk midt på natten ute i skogen, alt det for seg, så det er litt positivt overrasket med den. Ja. De gikk sikkert de kjøpte den. For å kjøre ut gitaren, så tror dere dere er klar å gjøre det ganske mektig, ja. Ja, det fungerer veldig bra med han treimann, for han er liksom... Det er så greit, for jeg synger ganske mørkt. Synger han midt imellom, og så synger treimann lyst. Han er sånn som går vemmelig lyst innimellom, sånn, men det... Har du noe annet instrument enn stemmen? Jeg spiller saksofon og keyboard i bandet. Mm. Pluss sangen, selvfølgelig. Ja, jeg synger vel på et par-tre sanger, hovedvokal da, så... Men ikke bare koring, i og med at vi deler på det, og hovedvokalen da, men... Selv om han andre, eller han tredje da, han er jo... Jeg har en andre, og han tredje. Han tredje er jo den som er... Vekker nå, ja. Og han synger mest av det. Ja. Har han noe annet instrument å spille på? Nei. Så derfor måtte vi skrive på CD-en at han synger ikke så rent så lite, står der. Sang og kor. Og ellers, vi andre har fått i ganske lange linjer med at vi spiller forskjellige instrumenter. Ja. Sånn at ikke han skal bli sur og leis, så liksom, måtte vi få med mye for han også. Ja. Tore, synger du? Jeg synger, ja. På et par, men... Vi har litt problemer med å framføre det uten alle tre nå, fordi at vi har spesialisert det så veldig sånn, jo med at vi vet at vi kan bruke tre stemmer, så gjerne plutselig så kommer det et refreng som ingen av oss kan synge på, for det er en tremann som synger, sant? Så, stort sett er det han som synger refreng, for da skal vi ha liksom toppene. Men min musikksmak er basert rundt sånn billig amerikansk heavy-pop, egentlig. Ja. Nei, ikke heavy-pop, nå lyker jeg, så det renner han i gang. Altså, 70-tals pompøs rock, jeg mener, Pink Floyd er jo stod jo ganske ute på liste, og da Rush har gjort en god del bra arbeid, og ja. Ja, pluss at de har jo vanvittig bra plategaver. Ja. Nyeste Rush hadde jeg tenkt å kjøpe kun på grunn av plategaver. Det er jo litt viktig for meg. Det er jo viktig for oss også når vi produserer liksom, dette, så det er jo Tore som har malt platecover da. Maleriet henger på platene faktisk i utstillingsvinduet der, og det er litt viktig altså, lage alt det skal være en hel pakke. Jeg snakker om multikunstner altså. Ja, det skal være hele pakken, jeg mener. Her har vi satt opp tekstene selv og printet dem, og
Sant? Jeg mener, det skal jo. Du skal ikke liksom bare stå for musikken, og så er det andre som tar seg av resten, liksom. Sant? Det er jo derfor jeg synes, ok, vi har ikke tatt kontakt med plateselskap og sånn, men hvis vi hadde fått nappe platekontrakt da, mot all forhåpning, så ville vi jo helst styrt mest mulig selv da. Alt som har med det kunstneriske, ville vi jo styre at de skulle liksom tatt seg av finansiering og distribusjon og markedsføring, men det er ikke så lett å få komme i sånne kontrakter. Nei, det er ikke det. Det er ikke det. Jeg burde jo for så vidt ha en ganske bra sak her da. Jeg vet ikke, vi skal holde på nå, så skal vi få selt så mye som mulig nå. Nå oppfordrer folk til å gå til platene og kjøpe med en gang. Men målet er jo neste sommer, så skal vi spille inn en ny CD, så er 100% bedre kvalitet, både i fremførsel og i ja, alt. Og da, fra da så kan vi gå til plateselskap og se at her er produktet, og med deres hjelp så kan vi gjøre det mye bedre. Dette har vi tatt opp på 4-5 dager. Og vi har jo faktisk tenkt å gi ut bortimot 17 CD'er på 3 neste årene. Wow. Ambisiøse som bare... Nei, men vi kommer til å fortsette sånn som dette nå, så lenge vi kan selge såpass mye etter vi... Ja, vi kjenner jo nok til å kjøpe sånn billige strømper på Rema 1000. Sånn 3 pakninger. Enda litt mer reklame. Nei, det er liksom det når du... Da har du det du trenger. Poenget med dette er at det er en hobby, og det er gøy, og vi... Så vi har ikke skrevet av disse pengene som vi har brukt på dette allerede, men hvis vi kan selge sånn at vi kan betale for produksjonen, så er det jo glimrende. Vil dere ikke ut av hobbystadiet, eller? Jo, men altså, vi jobber utenom to av oss, og han går på skole, og det er første prioritet. Musikk er noe veldig gøy, som vi bruker mye tid og penger på, men vi har ikke tenkt oss å... liksom satsa og la det gå ut over privatlivet, sånn. Altså, det er mange kvasi-intellektuelle og kvasi-kulturelle personer som liksom du skal satsa 100%, og du skal bare tenke kunst for overhovedet være en kunstner. Det er ikke menige, altså, mener Tore har jo fulltidsjobb, og han nå skriver han en bok, han maler, og han skriver tekstene våre, så han produserer og lager i hvert fall en tredjedel av musikken, og jeg har hobbyer utenom, jeg spiller i band her i Skottland, og jeg driver veldig mye med idrett og sånne ting, og jeg mener, du har tid til å gjøre hva du vil, og det med kreativitet, det kommer, du kan ikke kjøpe det ved å gi opp en jobb eller noe sånt. Nei, du kan jo ikke det, du kan jo hente inspirasjon i jobben din for den slags. Det er det som er meg, ja. I hvert fall i livssituasjonen, ja. Du skulle hente inspirasjon. Nei, jeg tror egentlig det er litt greit sånn som jeg gjør det, for det at vi er ikke avhengig av å tenke på at dette her må vi tjene penger på å tjene inn igjen. Når vi lager den, så vet vi at vi liksom, det er kun hobbyprosjekt, og om det vi lager det så bra vi kan uten å tenke på at det skal hverken selge eller noe sånt som det. Og det tror jeg kan være en fordel. Hvis vi nå hadde reist til London og slått oss ned der, gitt opp jobben og satset på dette her på fullt, så måtte vi en gang begynt å tenke på en annen måte. Nå har dere jo fått deres første TV-opptreden, så det burde jo hjelpe på det i aller høyeste grad. Ja, men det er jo veldig stor pris på at man får lov til å komme. Nei, det er vi som har æren. Det er vi som har æren. At vi har æren å presentere oss best vi får et dårlig, det er sånn det skal lyde. Ja, det er veldig positivt at sammen som dere driver med. La oss heller få høre en sang til. Det er veldig interessant enn å diskutere hvor flinke vi er. Hva har dere noe by på? Highway Lizards. Yes. Det er en sang om landevegsrøveri og... Nei. Det er jo fra CD-en, det er fra CD-en, ja. Teksthefter. Ja, altså, jeg er så... Altså, vi synger jo disse sangene de to dagene vi er i studio, så liksom... Og de gangene vi er på hyttetur, og da... Sang nummer 2? Litt nok i hyttetur, ja. Nei, det har ikke vært så mye. Det er sang nummer 2 på CD-en. I've seen the drifters, I've seen the highway lizards making their way back to the place where they started again. I've seen the chasers, always taking part of the races, looking for something they just can't find. Oh, leave it behind.
started fall for the end of the line. When I lost your ride, you decide to relax with a bottle of wine. But you've seen it all before. Feel you gotta see it just once more to make up your mind. When they gather, talking about wife and weather, somebody choke, telling a joke that the meal is done. I've seen the drifters, I've seen the highway lizards making their way back to the place where they started the game. Have to run before the end of the line. When at last you arrive, you decide to relax with a bottle of wine. Though you've seen it all before, you feel you gotta see it just once more to make up your mind. Det var litt sånn... Det var litt jazz innimellom, altså. Ja. Jeg må gi deg en liten musikk siden jeg er her, altså. Ja. Det er bra. Det er ikke sånn han er på CD-en, og dette her er sånn spesial. Det var ny, det var ny. Ja, den er spesial. Den er, hvordan er den på CD-en? Jeg har ikke fått tid til å komme den. Den er fin på CD-en. Ja, den er riktig, da. Her er det litt sånn frias tendenser når det gjelder både... Sånn, ja, så problemet var at når jeg kom inn i refrenget, så visste jeg ikke helt hvordan jeg skulle synge. For det treier man igjen som synger det, altså. Ja. Måtte vi ta en liten improvisasjon mer, men... Det var den spesialiseringen, ja. Ja, men jeg mener at vi øvde litt før vi kom, så hadde det kanskje funket. Men da hadde det ikke vært oss, som jeg sa. Det er bra å få det originalt og rett fra hjertet også, da. Ja. Det er en av ideene bak TV-en vår også, tenker jeg. Ja, det skal være spontant og livsglede i det. Yes. Litt kontakt med seerne også. Dere skal få lov til å gi vekk noen av de CD-ene dere har tatt. Ja, vi har tatt med en 5-6... stygt, så de kan få lov til å ringe inn og få, hvis de ja. Gjør det. Jeg tror de er glad for det. Ja, for å håpe det. Jeg håper det er noen som kikker på dette. Og, det er det. Både på deres del og på våres del. Så, ja. Ja. Altså, vi må ikke la seg skremme av det vi gjør her nå. Altså, for det, når vi har spilt en CD, så er folk som har passet på oss hele veien, så vi får ikke gjøre stygge ting. Sånn. Alt er blitt fint på CD-en, altså. Det er bare her det har vært litt sånn rart. Nei, jeg er imponert, jeg. Jeg får vel kanskje spilt noe gytteprogram eller noe sånt, noe på... Ja da, dere har spilt... Pausemusikk overfor. Det er en tradisjon her at den gruppen som er i studio med meg, de får bli spilt under hele sendingen. Ja, det er jo... Det er bra. Det er positivt. Jeg vet ikke hvor lenge vi kan holde på med det da, fordi at... snart så får vi så mange band i studio at du er helt kokte ned i plater, men... Men... den tiden så da. Men du snakket litt om musikkmiljøet her i stad. Hadde du... Nei, Mathis, det var ikke du som snakket om det. Nei, det er jo greit nå egentlig å legge merke til. Vi kom jo ut med den her rett før jul. Og det er jo utrolig mye som har kommet ut nå. Stavanger, musikken er på vei opp. En bølgetopp igjen, altså. Det... Ja, jeg er sjokkert, og du sier sjokkert. Jeg vil ikke ha hvert ord, men... Imponert, jeg vet ikke, var dere med på julesalget her? Fikk dere ut noe med i forbindelse med julen? Ja, vi kom ut og følte jo egentlig at vi holdt på et marked som var helt mettet, fordi at alle avisene og sånt, det var mer sånn, nå er det et nytt band som kom ut med CD, sant? For det ble liksom det standard, sant? Det ble ganske to ganger i uka så kom det ut et nytt Stavanger, ja. Men Det er jo veldig gøy å se at det begynner å blomstre opp igjen, altså det... Tror du ikke at det kan holde utover våren også, eller? Vi skal i hvert fall gjøre vårt for at det kommer nytt med jevne mellom. Nei, men det... Vi satser jo på at folk nå får høre på dette, og at de sprer seg gjennom venner og venner og venner og sånne ting, og... Det er liksom koselig å treffe folk nå, så jeg ikke hadde ventet at jeg skulle kjøpt seg den, så jeg likevel har gjort det, fordi jeg har hørt om det fra... andre folk, eller ja, aviser, eller dette tilfellet dette, og radio har vi møtt på. Dere skulle ikke tatt noen tur opp om de andre plateforretningene og gitt de og blitt å bunke? Altså, nå har det gått så langt at nå er liksom Platon som er vår plateforretning, så det er greit å...
Det er egentlig greit. La Platon gi de videre til de andre, kanskje. Ja, de selger de sikkert videre på 250 kroner til forskning og funger. Nei. Nei, men det er egentlig greit nå å ha med hele... Kjenne folk med på Platon og... Det ga oss en veldig fin sjanse til å lage vinduesutstilling og sånt. Vi fikk det gamle vinduet, The Dire Straits, så det... Har det gått helt vinduet da? Ja, så det, de har jo vært veldig... Nå skal vi ta en kikk på det med en gang, tror jeg. Det var et fint vindu. Takk. Ja. Maleriet, er det til salgs? Nei, det er en gave til teknikeren vår som takk for en meget fin og prisverdig innsats. Egentlig, så det er låst allerede. Men det er så veldig, veldig så viktig at vi har fått tilbakemeldinger fra de som, stor del av de som har kjøpt det, synes at det er bra å like det, og det er jo veldig positivt utgangspunkt hvis vi lager en ny, at ikke folk har kjøpt katter i sekken her, men at du faktisk får et meget bra produkt for de pengene, og sånn at vi liksom kan se folk i øynene etterpå og si, ja, der ser du. Vi skal reklamere litt for produkter deres under programoversikten. Ja. Så vi kan jo forberede dem på neste CD med å ta inn der. Kan dere ta oss gi vekk litt grann til seerne våre nå før dere går fra oss? Spille en sang til kanskje før dere går? Ja. Har dere noe nytt? Ja, ifra neste CD. Ja, det var helt topp. Så da blir det urframfor, altså. Ja. Nå, for anledningen så er det jeg som synger, for det er jeg som kan teksten, liksom. Sånn, men det er aldri bestemt før, liksom, rett før vi går i studio, hvem som kommer til å synge det, for vi må nesten prøve det ut, alle sammen. Det er en del slåssinger, så hvem som skal synge sangerne. Men ta, hold opp CD-en her, dere, så får de ringe inn mens dere urframfører helt nytt Just Before Dawn-stoff. Det... Skal man ha en sang? Ja, så vil telefonnummeret komme på skjermen nå i blikk, men jeg synes dere skal si det også, og det er 53 18 98, som skal ringes her til. Og da kan jeg kjøpe den. Kjøpen, vil man ikke få. Nei, vi skal gi vekk til de som ringer. Ja, det gjør man. Faktisk. Det gjør. Men her får du... Ja. Begrenset antall, så de pleier å si. Ja, veldig begrenset. Så... Men imens så spiller vi sangen vår med. Jo da. Det er en sang ifra... ifra neste, som heter Running Out of Time. Så som sagt, jeg synger for anledningen da. Ja, jeg gleder meg. Så, ja, ok. What we had just
fra neste CD, så sånn kom den til å høres ut. Kanskje han har sånn. Kanskje han har sånn. Så det, ja, da er det bare å vente. Ja. Jeg sier tusen takk til dere for at dere ville komme. Ja, takk for at de som fikk CD-en sier tusen takk for at de fikk den. Ja, og håper de liker. Kom ned og hente den her hos oss. Ja. Håper det falt i smak. Det var altså Just Before Dawn her fra Stavanger, ute med CD. Gå på platene og kjøp den. Så var det neste lokale helter da. Og jeg vet ikke helt deg. Kanskje det blir ingenting da, hæ? Ha det bra. Ok, siste sang. Kjærlighetens vidunderlige gru.
Tusen takk for oss. Og da er det bare å ønske dere tilbake igjen til RTV i morgen kveld klokken 7. Og nok en gang RTVs sendetider. Tirsdag klokken 21.30. Fredag klokken 19.00. Lørdag klokken 19.00. God RTV. Realities, gathered for a cause of sympathy, watching the fallen as the evil prepared to rise. Their eyes were filled with knowledge, watching the night withdraw the stand. Just before dawn they went through their plans. 317, marching in the woods of a golden dream. 317, gathered to fight for a cause. Dark shades in the air make your courage disappear. You need to know, is it friend or is it foe? And when the forces are marching on, you believe the battle is already won. You feel so safe, you know it can't go wrong. 317, marching in the woods of a golden dream. 317, gathered to fight for a Hvem her? Nei, det er helt stille her. Skjer ingenting her. Med 12 000 på både TV og video. Kvalitet koster det, gjør ikke det også? Ja da, ja da. Jeg legger på en hel masse, og så gir jeg dem 10%. Men jeg tror det gjennomskuret. Så jeg ser litt for å begynne å grine. Lei heller hos Torn. Tilbud på Philips 25-tommer tekst-TV og videospiller. TV-bord, videohylle og 6 videokassetter følger med uten tillegg i prisen. Time to quiet down now. Close your eyes and go to sleep. Everybody's dreaming now. Curl up and I'll cover your feet.
sleep. Daddy's gonna sing you a lullaby. Hush, hush, go to sleep. Daddy's gonna sing you a lullaby. Everybody, everybody's dreaming now.